Ja, god Berger. Hjertelig velkommen i mitt okken her i Sandøya Prestagjalte. Og nå får vi under den tredje fyrlesteren, og det hin tilbyende kyrkjan. Hinner har vært mer praktiske, mer utøkjelige, men dette har vært mer ut fra Bibelen og en utlegging. Og nå får det sånn, vi er spent på hva du har å si, Berger. Gjør så vel. Tusen takk for det. Takk. Jeg går en dag nødt sommer, og jeg ser frem til at helse på tikon her, og være sammen med tikon, og med det evne som oppteker selvvante prester og kyrkjøslimer, jeg for en egg. Og det som jeg vil huske at lust evne utfra, til augsburgske troarjottene. Det nekv å si om kyrkjene, men skulle vi komme inn i kyrkjene, så gjør vi rett og at vi tager augsburgske troarjottene fra 1530, som Melanchthon, høyre hånden til Luther skriver i, og som Luther godkjente, som innehalt fire hvert de evangeliske tro. Luther var ikke så systematisk, da han leier fram evner. Han får meira i år og setningar og får djupa i sig, så får han ut av nästa. Og det var ime som det fylte tjonen. Men Melanchthon han dot det her som vi kan ska känna för okkara tog att sitta ta i punkt och underpunkt och huxa stort och greit och klart om tingene. Men låt det vara ekvilla glad och fira till arbeid som Melanchthon gör det här. Annars för allt det arbeid som Melanchthon gör det, inte minst i bibeltøyen kansara av ikke minst Gamla testamentet og eisne Nya testamentet. Her han vil en rådkjøp. Den tilbyende kyrkjan evne. Og vi kunne si at alt som hever vi okkara troarløyv og okkara tjeneste løyv at gjøre tilbying. Det er vi rett vent imot det gode. Og i ødlom vi trykva og ødlom vi gjøre som dektande sjå og kan sia vi kvarja gudstjenest. Så at han hatt tilbyr vi god, rett. At vi rett trykk for han, og at vi rett liva, så det lika som vi hesson vinklen at jeg har tidsi evne til min her. Det Jesus som eier årene, og han sier deg vi ongan annan enn han vid avnokta. Og han vid trykk for Jesus Kristus sier årene vid djevelen, Herran godtøyn skal du tilbe. Og tjena honom eina. Så ut han har sagt tilbe Herran og til det du skal gjøre, så skal du tjena honom som du tilbyr eina. Så blir alt okra lov og alt okra tjenesta en tilbyen, en lovsånger, en takk til Gud. Som har god gjøre okkom, såleis at okkara liv, okkara år, okkara gjerer, okkara tjenesta, alt en tilbyen av honom. Honom som har skapt okkom, honom som har frelst okkom, og honom som er byrjaver til nutja liv i okkom, feir, sonor og heilavur ande. Lät okkom her a byrja vi, bya saman. Gå god og himmelske feir, vi takkar til fyrtna kyrkja. Gå feir til å sende okkon Jesus, og til å sende okkon heile andan. Jesus til vann okkon frelsena, og heile andan til å ståna kyrkjena. Eisne okkon som i her, og okkon som loja av. Takk Jesus at hun kyrkja færen om alt land okkara, og atlan heimen. Og vi ber fyrir teimon som enn ikkje har hørst, at de må høyre glede på skapen Jesus, og være frelst. Var dere i trunne? Styrk dere i trunne, og i tjenestene. La dere være en sånn tilbyende kyrkja. Amen. Ise Kristensen en maver som vi eier å kjenne. Det var han som for over 100 år så han
fyrst og i sørste alt byrja et av leie grundalei under folkekirkeskipanna så som vi hevana nu. Det var en mera kongali fyrirskipan som vi var under inntil vi få kyrkjefølge fram som vi vel kunne velja kyrkjerå og som så atter kunne velja prest og så atter kunne velja biskop. Det var en dreimer som Ise Kristensen kyrkjemalarå her heie, en leikmannskyrkja, en livande kyrkja. En av teimon største politikeren danskar hava fostra under kjærtøy, og vi størst averskan. En brennande kristen mever. Og nutja skulle den her nutja loven koma og gilde, vi er nutja kyrkjeskipan. Her kyrkjan, som det stender her, styrer seg sjølvare. Og grunnloven hever hesa åring at folkekirkens forfatning ordnes vid lov. Og hendan skipan vid lov enn ikke kommet. Vi enn i grunnlovene som lovar okkon eina skipan. Men vi har vært i to skipan som vi har vært i, og det har vært kanskje, så du tror på at det kommer her til, men svenskar kommet her til, og normen kommet her til, og det andre jo avvis. Om det har vært noe bedre, vi vet ikke, og om vi ikke for å komme her til, at vi vil ha en kyrkjesynode, et kyrkjelig råd, lest av løgtinge og kyrkjemalareie, eller mentamalareie, det her kommer så togene vise. Jeg vil nevne dette som her byrjar vi Ise Kristensen. En maver som setter i hålet, en maver som får under oppgavene, en maver som sier, jeg skal gjøre mye til. Han visste vel, han var bare en som var avvis, men han gjør det til han kunne og i søgne tog, for flere enn 100 år søgen. Han sier dette som et løsende år, at ande makt. Han mente vi sånn at det Guds heilige ande som hever stående kyrkjene. Så jeg kan som politiker gjøre denne skipan, og tid kunne komme inn i disse skipanene, men uten heilige anden som vi nå sunker, og Jane, kunne vi ikke. Vi kunne så og veta, bare Gud kan bestå liv, bare han kan varvaita, bare han kan bygge oss opp i trunnet av Jesus Krist. Og så sier han her, og hva betyder disse partinavnene så? Det vil alltid være, ikke bare ta, men jeg ser nå, i mye flokker og i kyrkene, så sier han, hva betyder disse partinavnene så når det kommer til stykket? Intet. Når kristendommen blir oss en hjertesak, da vennes vår skinn mer og mer til å følge ham, der kom til verden for at tjene. Så det noe vekkert i sånn her, i teologien som man hever i sånn juridiske arbeid. Altså, da Jesus kommer fytler til åkken, og kristendom en hjertesak. Hva så? Ja, han kunde sagt som vi börjar vi, så vill jag vi tillbe Gud, og vi vil tjene honom ena. Så vi vet at vi ikke bare i tjeneste for en verslig myndleika, men først og fremst en andelig myndleika, Gud sjølva. Kyrkjan nemlig Jesu Krist kyrkja. Vi kan eisen si at kyrkjan Guds kyrkja. Du sannelig her og nega vi feiren og andan gjøre, og ikke bare Jesus. Men Jesus nå mittlemævren mittlen Gud og okkon. Og kyrkja hans herre ved til røpt likam hans herre. Her han likame, og vi limener. Her han treie, og vi greinanar. Her han bygningren, og vi steinanar. Så det greit at i skriften vi lyser okon kyrkjena, så viser hun først og fremst av Jesus. Så hon Jesus vent. For jeg vil en sånn kyrkja, kommer du ikke utan Jesus.
Ungen kommer til feiren utan vi mer, sier Jesus, og ungen kan få heiligen andan utan trygg av Jesus Krist. Og i okkara løkningslov stender hetta som godt til kyrkjer og slimon og sjåhand ikke minst presten at vita, det at kyrkjerøyen i kyrkjesøknene, eller kyrkjerøy i kyrkjesøknene, skal trytja kyrkjelinum gåkår for løyve og vøkstre. Så du? Det ikke at vi skulle være så vitande om lov og skipaner, det løyve og vøkstre som fokus i okkara ekne kyrkje lovgave. Og kyrkjelige skal vi kyrkjeranon og sjående presten av 8 syrja for gå kår for løyv og vøkstre og i troskapet måte lære grunnleggen til folkekyrkjene. Og då har vi valgt at teka ikke troarjottaner, vi har troarjottaner, som du vet. Og så har vi Luttle katekismus som jottnar it, og så har vi et augsburske troarjottanene. Og det henne som ferdig har fokus av nå. Og åren en nøyvalgte kyrkjøslimer teger vi, så skal han av kyrkjøsfundet votta vi tro og heier, at vilja inna ta starv som lite ver honom til, og i troskapet mot kvarjon, lære grunn av læren til evangelisk lutherske folkekyrkjene, så leis at hon kan bjøva kyrkjelin og gå, kår, fire, løyve og vøkstre. Først for vi stekka vi til kyrkjelige embete. Tog innsett et embete leser vi i 5. grein i Augsburske trojottene. Et embete at lære evangeliet, i dag gledeboskapen, og byta ut sakramentene, for at vi skulle komme til hessa trygg. Tog at heila i anden vil given vi årenon og sakramentene som nøyte, eller som mil, og nær og hver god vil, virkar han trunna og i taimon og i høyra gledeboskapen. Vi årenon og sakramentene virkar god og i tjøknon til kyrkjelige embete. Presteren ein, men to eisen ein. Vi grunden i ødel kallat vera vi at få evangeliet ut og at arbeida fire løyvi og vokst i kyrkjene. Det det som i okkara kyrkje er det allmenna prestadømme, saman vi to i særlige prestadømmen, så la som det vil åra. Det særlige til presteren fotla tøy, og det allmenna til to eisene, saman vi honom, og han saman vi ter. Og i sånne embedene vi stand i, og har vi ødelig hava apert, tid innstedla prest, tid døme om det som prester sier, og derfor avlengar kvann tid innstedla, derfor eisne avlengar gusse tid omsida til kall som at døme om det som prester sier og gjør. Her brukar vi året, og i sitt tjenest. Året det som høvosakramentet og i okra kyrkje. Om vi skulle bruka det år. Året høvosmilen som Gud skapar og jaknon og skapar vi. Han skapte heimen vid åren. Jesus vil kalla over året. Og hele anden, han skal gjøre året livant. Året. Det helt tydelig at Gud hever knutt seg til år. Men særlig ikke han eisen vi gjør det så som han har skapt okkon. Han har skapt okkon vid åresynen. Og hva det som gjør okkon personsmenneske? Hva det som færre okkon at trykva? Hva det som varver okkon trunne? Men hva det eisene som skapar okkon som menneske? Det evangelieåret, ja. Men det eisene år som vil tala til okkon. Og vi okkon. Og i beinleistale og i samskifte okkara middelen. Så sverre vi for meg. Ikke bare av gode, men eisene hver øren til de mennesker vi i det. Så du kan ikke skilja et menneske utan år.
Men så hever han givet oss, som Augustin sier, et skjønnligt år. Eller 2 skjønnlige år, mener Luther. Han ser bare 2 sakramenter i skriftene. Og Augustin kallar dopen og altarbordet for skjønnlige år. Det år som tenkt at vattnet noen, og tog kan god sammen ved vattnet virka, til som han virkar i dopen noen. Og sammen ved breie og vine, hever Jesus innsett noen år. Og årene har avgjørende tøtning sammen ved de elementen som Jesus selv har fyrskrivet. Da man syrlendinger skulle nye i Jordan også, så var det ikke en spurning om man skulle antefære på et fjall, eller på et tre, eller man skulle fære noe også. Han skulle jo noe også. Og da han skjeiferer, hei bia seg, eller tvåa seg, og Jordan ånne, så hendte det. Så les vi god tenkt sin gjerning til år. Og her 2 skjønnlige år, det ene etter doperen, og hitt etter altarbåret. Vi kjører rett og døypa, til ikke døypa åløtene, og vi kjører rett og ofte at her affæra til altars, måkere kyrkja ofte har altargångt, og samkomnar vi, tog her virkar god i okkon, såleis at vi være styrst uttrunne, og være stafest uttrunne av syndene fyrtjøving. Og i Luthers luttelig katekismus stender næka som næka vi tar vi omtala så, som næka av tog gløkkasta som skriver av nøkron godfrøying. Bare hesen, etta ena sitat etter Luther, no mykje å sette han i serflokk. Til tar han klarar, og einare til vimersking, etla til merske vimersking, og i Luthers katekismus greina heila andan. Vi får ikke tog affære ut i alle smalluter, og jeg vet at nå har du sitt en og gå og løte i det, men let meg lese det her. Et trykve er at de ikke av eknon vite etla måtte kan trykva av Jesus Krist, Herre min. Etla koma til hans herre. Men til en heila i anden som hever kattla med i evangelien, hever lust mer vi gavonsøynon, hever halka med og hilte mer oppe og tar ratte trunne, lukka som han kattlar, saunar, opplyser, halkar, alt til kristna kyrkjeli i heimenon, og heldet du oppe, og Jesus i Kristi, vi tar det sånn og einaste trunne. Og i hesson kristna kyrkjelige, fyrirgjev han daglige mer, og öllum taimon tryggvande, atla sint, rujkjelige, og vila evsta degi vekja okkon öll opp ur deia, og djeva mer, og öllum og tryggva Krist, eit evet luiv. Sanneliga det satt. Det at jeg vil sige et skikk for å heile en anda, en heilige allmänna kyrkjo, samfunnet der heile og fyrirgjøving syndana, oppreist ligamsens og luiv om alter og over, så greinar Luther atlan heile andan og vi ötlåsvinne gjerninge og i hesson fave setningen. Si så til at han som vil skriva mest i kyrkjesøvene ikke eisne doer er skriva det stått. Vi kvarst. Det her kommer altså fyrir Luther i eisne. Et skikve er at de ikke av eknon vite et eller annet måte. Ongen kommet til skikv og en livande god av eknon vite og måte. Det Guds under, Guds versk, til Guds heier at liv og vøkstur hever okkom fire og kyrkjene fire. Jeg kan helt ikke komme til hans her meg sjølven. Så kommer et menneske til Jesus og akadlar han, så er god veri her arden og fyrirreik at det såleis er at her menneske, han, hon, ungt, gammalt kvinna, ja, nu har jeg sagt det, Jan, handla hon, kattlar etla akadlar god. Det hin heila i anden som er kattla med evangelien, det altså gledepåskapen, han lust mer vi gavonssynen, det
sakramenten hever halka med og hilte meg opp ut her rette trunne, lukka som han kallar sjaunar opplyser halkar alt det kristna kyrkjelig i heimen og helte det oppe. Jesus sier, Heilige anden skal vittna om meg. Han skal vittna om meg, og han skal dyrmeta meg. Og hvor er det? Det det her skriftene, sier Jesus, som vittna om meg, og ta siparen til Gamla testamentet, og annars videre vidt fra Jesus, er at han setter 7 år, ens apostlander tarra år, av linje vi Gamla testamentet, så Gamla og Nya testamentet tar heila av skriftene. Og det vi her sier at og høvus jottene rit, etla høvus grundalega folkekirkene. Det er 5 jottnaritene som folkekirken annars gjør, og som jeg nevnte Johanne, avlad av skriftene. Tolking av skriftene. Og anden virker ikke bare ved årene og sakramenten. Vi til at anden virker ved han eisne given. Du er først heilige anda ved årene og sakramenten. Det at du ikke bare er hørst om god og virginat god, men du hever finnes heilige anda, virka av årene og sakramenten. Her som andre skapar trygg, fester han eisene byggv. Som trygg vi av Jesus, det bostavur tja heilige andanen. Tjenesta evangeliesens. Öll døpt vugt. Bæg til prest, biskop og pava, sier Luther. Öll døpt og tryggvandi hava apert at gledeboskapen vil bo av og kommer ut til oppater flere mennesker. Vi i öll prestar. Han ser da og det allmänna prestadøme og i Nya testamentet, særlig og i 4 Petersbrevet, 2:9. Men tid en utvalgt slekt, skriver Peter, en kongalige prestaskaper, en heilav tjå, et oknarfolk, for at de skulle bo fra dikton hans herre, som kalla i tikkon fra myskrenon til sitt underfotla ljós. Tid ikke bare en prestaskaper, tid en kongalige prestaskaper, konkurren og Guds rydtje, som til rydtje, som ikke bare Guds nu, men verda og æver. Her kyrkjan parster av Guds rydtje nu, inntil vil komme heim. Således vi nu en kongalig prestaskaper vid prestar tja konja okkara Jesus Kristi. Öll somol som døpt og som tryggva av Jesus Krist. Hvor er det om kyrkjena? Jeg synes det smått å sjaka. Om kyrkjena leser vi i kjente grein i Augsburgske troajotane. Som les lærer til at det alltid fyrir være en heilav kyrkja. Alltid. Altså her. Men kyrkjan samfellet av heilav. Her gledeboskapen vil bo av rent. Og færre verer om sakramentene av rattan hatt. Så ta og i tar lutherske reformatorene, vi Luther i 8, skulle sia kvæt kyrkja. Stort og greit. Så det her som evangeliet vil bo av rent. Så einfalt. Og her som færre vil ratta om sakramentene. Du er i kjøkken hesebeg at god bytjer sin kyrkje. Og varveider henne. Og menner henne. Så dette et ekvelig einfalt kyrkjesund, kan du sige, men det til å skilja. Og då kan du sige, ja, men så det ikke bedre lutherska kyrkjans handlige, men alle stedene her som evangeliet vil bo rett om Jesus, han sier det oppreist, og her som færre vil rett om sakramentene.
Til sanna einleika kyrkjenar det no mykje. Så vel dottet der at året for 500 år siden, til sanna einleika kyrkjenar det no mykje er samt boa gledeboskap. Det no mykje. Og hvordan færre eier at være sakramentene. Og tog skiljer vi ekkert vel, man avsamter evangeliet, og man avsamter sakramentene, det trupult at det har kyrkjelig fellesskap. Ikke tog at vi skulle døme nekran, men det så leis at man samtrum hetta, det lettere at arbeide og være kyrkja sammen. Det ikke nøyot at alle stedene som manna sier, og haltje sier, eller kyrkje sier, og i menneske av fyrirskipa, som Paulus sier, det ein trygg, det ein dopor, ein god og fægir at ötlun. Det ein trygg, ein kyrkja. Ein. Da god sørsten kyrkje ser han henne som eina, som Jesu likan, som hitt sanna vindtreie, som hin livande bygningren. Ein kyrkja. Hatta grunnleggjant. Vi sier at hverja for vi jotta troar åren i kjenneit, trygg vi av eina. Det det aller første vi sier i samband med heila andan, at kyrkjan ein. Og tog jeg vil ikke rett til at gjøre oss, sette oss iver nærkere annan, til å undermeta nærkere annan. Vi eier at vi gå, vi Guds baden, brøver og systrar vidt, og i herren. Kyrkjan ein. Hette året lengt av en Luther, hette en åring, nemlig at troar årene året atter i fyrste ølt, i ølt, og 3 ølt ble det så endaligt, han tror jag som vi vanliga bruk i okra kyrkja. Den apostolska tror jag. Det gott att så vi skriftene og jottan i hente kunne vi helsa tryggande folkje ur ötlun kristnon kyrkjesamfunnet og sia vi til at han sama frelsaren og at han sama god og i himmelen vi til öllsteinar ut i andans temple som god bytjer av hattnasteinen Jesus Krist. Og hver er hattnasteinen det av imiskar utletsingar men jeg tykker at best lyser hetta seg da jeg vil hitje opp i kvalve og i en steinkvalve og hugsa den mittasta steinen av ötlun steinen som i kvalven. Teket og han og løser han så ræpar kvalve. Men han så stender kvalve. Så kyrkjan stender og fettler ved Jesus Krist. Så vi da ofta hugsa kanskje hotnasteiner som en som ligger ut vi og legger linjer og hatt og så framveis til en god løsning. Men jeg tykker hentan en god utlegging. Og med sin einlegging og tøyeligere hemsen sier, og det han. Snakker ikke om det. Hugsa bare hva det hendte for 500 år siden. Og hva det hendte 100 år at han nå. Da jeg alltid i Europa brente og i strujemiddelen katolikker og protestanter. Nei og deie fylte ut herra fotosporen som her strutt. Så vi først hesen einlegging tropula for eia, men han tydeligere godt sier. God vet hvor det som tror rett av seg. Det vet God. Og hvor rett fylkes her. Luther kjenter for en ørere troarjottan som ikke tykker vi i okkara kyrkje som eiter tarsmakaltiske greinene. Som tyska kyrkjan som svenska og finska og amerikanska og nigerianska lutherska kyrkjan nekvar hava. Det ikke den danska, uslenska og føreska og grønlandska. Her Luther sier i smalkaltiske greinene at kyrkjan det de som høyre hirans rødt og fyllkjenne. Det kyrkjan. Altså, jeg vil ha stått sagt ved en bibelverset tja bibelørende ur Johannes evangelium til kyrkjan. Så god veit hvor det som høyre sina rødt
og hvor fylkes her. Og vi tror en egen suttje eisne vid at det som vi leser i Efesosbrevet 4:4, det eit likam, ein ante, altså ein kyrkja, ein ante, ein herre, ein trygg, ein skurn, ein god og feirer ötlun, han som river ötlun og gjøktun alt, og i ötlun. Vi sier om dopen tja katolske kyrkjene, at det en sanner doper. Vi sier om dopen til ortodoxe kyrkjene, om vi skal teka han under egnon, til en sanner kristen doper, og vi sier om dopen til brøren og kvittesund samkomne, at det eisen en kristen doper, det kristen doper, det etter fireskriven Jesus her, vatten, og i navnet fægersens, og sonarens, og heilige andans. Samfunnet herre heila. Kyrkjan ikke et hus, men det er mannafellesskaper. Hva er for det Paulus skriver? Så han ofte inn i hesson til det heila og tog bøynen. Vet ikke om det har lagt merke til det. Det er heila og rom. Og det er heila og. Det er heila og. Og det er så tungt at sette år og at ungen av å føle seg særlig heila igjen. Og hva skal jeg kalla meg heila igjen? Er det ikke bare Gud som heila over? Nei. Det er bibelska kyrkjesyn, eller bibelska kyrkjeaskoan at de som i Krista, de som rett sykva og rett færre sakramenten, de heila og gode. Her ikke kom etter, her ikke lyta. Og tog etter Paulus, da man første kristne til, det skulle vite hva nekt bedre til. Ja, vi tryggva vi sintar i okken sjolvun. Men vi tryggva eisen i okkar evangelisk og kyrkje, vi rettvis gjørt og rein, ja, lydaleis, og i trunne. Så satt som vi i Kristi. Så ser han okken ikke som de som vi då Kristus kommet i middelen okkon og god, så da han ser okkon, så ser han okkon og i jøknon Jesus. Hvor kyrkjan? Vi grein 8, det ikke så øyne jeg etter. Håas kyrkjan rundt og veri samfeltar heila og satt sikvante. Så ta løft at teka vi sakramenten og given være av ønton menneskjon. To i hesson løyve nekver hyklarar og ringfolk blant og pui. Det samsvære vi år Krist. Der skriftlard og farsierne skit av ståle Mosesar og så framveis. Sakramentene og året virksom etter fireskipan og boje Krists, håast de var given av ønton menneskjon. At det var et tjekk og i 200-tallet og særlige ein kunne godtaka dåp framdur av preston som under etsøkn sviko. Som under truste gå vi opp sina kristne trygg. Og kanskje søtte seg ved hettningar atter. Kan man så godtaka at disse personer hava døpt og at deres dåper galdande? Ja, det en fireskipan. Det god som virkar i tjøknon ampo. Det ikke mennesker som lyda lest, og sjalt et ampo som hever, som kommer at svitja. Ja, men God har brukt til ampoet, og sånn gjør han ikke. Ja, men God kan bruka hva han vil, og i grunnen. Det kjenner eisen at Paulus sier, og i Filippe-braunen, at det de som boar Krist av øvund. De øvund av meg. De kristen, og de motarbeider meg, de undergraver meg, de spotter meg, særlig at de ikke kjø. Men så kan den store apostelen, som nå filter av Guds heilige anda, og kærleik til mennesker sier, til leik hva de sier om meg,
Bara det pratar evangeliet. Han är väl tilltryckt till att vara orium Jesus boa och vara rättfärdig fram vid sakramenten och sådant som Jesus vill skriva, så kan Gud bruka det. Det är det som hetta vill säga. Ja, vi har åkra veikleikar, men det är Guds kraft det snur sig om. Då allt som döpt kan rosa sig av långt över vukt till präst, biskop och pava, det har vi långt sagt. Gagnligt i samband vid fyrstande grein og spursketøyatane om kyrkjelig skipan læra teg at ønsker man lære allment til kyrkjene etter fær sakramentene og ta han rett kattlaver eller kattlaver av rattan hatt. Jeg skal ikke komme så nekve nå heter her. Katolske kyrkjene her skal du være vukter av en biskope som atter er vukter av en øren biskope og atter av en øren biskope helt atter til Peter. Hesa skipane for det evangelisk lutherske fra og sier en skal være rett kattlaver av en skipan. Av mennesken som Guds barn, som tryggva Jesus og som fører rett fram vid vår kjente sakramenten. De skulle kunne vi okkara føre innstedla til presteembedet og bispeembedet. De som eiter ut det troborar og leikfolk, det var ikke i tanken om melantene og lottere for 500 år siden. Det var ikke en støva som var ta, da man kom rundt i skipan, her det var absolutt kyrkjenar myndelag i ena som stod for. Men er det stendt av lottere, så leser vi tydelig og greit om hva han lærer om allmänna prestadømme. Og her kunne vi lese inn at det at boa og at virka aperten tjåkon ötlun. Det aperten tjåkon ötlun. Det gav å byta i 1800, først i 1800-tallet, vi Hans Nilsen Hauka, tog stora åttenon for leikfølge i Norra, sørste 1600-tallet, og inn i 1800-tallet, her han var setter i fangsel og sæt og i fangslet med en person av sånne aktiva løyve, og her miste førleikan og til endan måtte gjeva opp for det igjen. Borster ur tog rake som bær, tog loven sier jo at det var bare prester. Kom en godkjenning fra kyrkjene, eisene stafest av politiske skipene, at under en prester eisene kunne taga året over vi. Tog bedre. Men Hans Nilsen Hauke hei størst hjärsta. Han kunne sagt som vi Paulus hva de sier om meg og gjøre ved meg i elskes av kyrkjene. Og det gav sikning ved seg. God tog ekor må sikna og verja, sotter han vid tog himmelska så. Det sunker vi do Jane. Vi enda vi løsner årene tja Ise Kristensen. Det var ante i makt. Hela anden god okkara. Hela anden stånaren av okkara kyrkje. Hela anden han som dyrmeter feiren, tekra av Jesus og djever okkon. Let nokkon tøy til seinas minnast til hetta støvot let okkon fytla av hinnon heilaja anda. Ja, tu finnje heilajan anda vi dope og vi trygg. Og ja, sier vi ikke liot fylt av en heilaja anda. Tu som en kjente kyrkjemær har sagt at vi såleis at vi leka. Tog okkon tøver av støvut å få andans fytling i okkon, tog vi leka alt det gåa vid høyra og tryggva, og må støvut få det i okkon tjøkken året. Tog sier vi kvann sånne det sier vi så atter i morgen, hetta heila evangeliet skriver. Og så færer vi gled til altars, her Jesus innsetter heila kvöldmåltøyna fyrir okkon. Støvut må vi leta okkon fytla. Støvut har vi tørv av Jesus. Støvut skulle vi være et treje som planta vid åarløtjer og i alt den djever i tøkon tøyma.
kvars leiv ei følnar. Og alt, og ta menneska gjer, så lukje seg som treie, skal viknast tøy. Ta tøy gjerst, og i herranon, viknast. Amen. Thank you.